Yes, da er det en ny video. Endelig har vi fått pakket opp elementet som har stått nå i kassa si snart et år. Fordi ting har tatt litt lengre tid enn det jeg trodde. Men nå begynner det å bli bra. Baffelplata er som sagt nesten ferdig. Det kan du se i video her. Nye vektskiver til treningsrommet. Nå vet jeg hva jeg ønsker meg til jul. Litt større batteri. 1,5 ampere er litt lite. Hvertfall hvis jeg kutter så mye. Uansvarlige ting å gjøre, og så det som skjer hvor man ligger nede og har vondt. Hallo! Hvis vi kunne skyte raketter på han, mens han ligger der. Ja, det første vi gjør. Og så er det som skriker, og han skriker hoi, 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 hoi. Ja, og så jeg, han har ikke talt om meg heller hva som skjedde med å holde på hatt på han på siden. Jeg vil snakke med. Baffelplata. Manuel CNC-sag. Kjekt å ha. Yes, det er på tide å få limt sammen plata. Hybridpolymer. Er det noe jeg hadde? Fix all, turbo. Limer alt, så da kjører vi på med den.
Her er bildet av hvor alle skruene står, er lurt. Det slipper å være tvil om hvor du har satt disse jævlene. What?